Og så er det selvfølgelig hun som inviterer til jul. Sånn er det jo hvert år. Og vi menn er jo ikke alltid så fornøyd med at alle romjulsdagene for eksempel er belagt med slektsbesøk. Denne heter Gjester til jul, og vi skal ha en gjest på trommer. Oi, den var morsom. Og det er Ragnar, som har spilt med oss, men det er i jultiden. Ja, allerede nå. Du var med oss og spilte inn i NRK i 96. Det er bare 13 år siden, Ragnar. Du husker det. Husker det. Men den er... Streit Visping. Streit Visping, det var derfor du slutta i bandet, vet du. Litt langsomt, det der, ja. Aldri mer skulle ha gjester til jul som ikke har vett til å dra. Men intet ble forskjellig. Nei, det ble jo akkurat sånn som jeg sa. For vi fikk gjester til jul, slekta di landveis fra. Din onkel Oskar tømmer nå min akevitt og siste portvinskvett. Og fete tante Gerda, hun forsyner seg fritt av datler og ribb. Til fjerde nyttårsdag, når våre gjester til jul forhåpentlig snart vil dra. Takk til Ragnar, ja.